Vi er nå ved Hudpleiken mye. Her tilbyr vi studiet innen hud- og kroppsterapi, som er godkjent av Lånekassen og internasjonalt godkjent av Sidesco. Vi lærer deg alle ansiktsbehandlinger, kroppsbehandlinger, manikyr, pedikyr, make-up, hårfjerning og apparatlære. I tillegg så får du også en grundig teoretisk innføring, blant annet i dermatologi, anatomi, kosmetisk kjemi og andre relevante fag. Jeg har lært blant annet massasje, ansiktsbehandlinger, aromamassasje, voksing, farging av vipper og bryn. I tillegg så har jeg fått veldig mange gode venner, som jeg er sikker på at jeg kommer til å ha kontakt med resten av livet. Man får både venner og minner for livet. Vid att studera här så får jag möjligheten att jobba över hela världen i de klinikerna jag vill. Och det tycker jag var väldigt bra, för att då har du en internationell examen som gäller över hela världen och många arbetsgivare ser efter det. Du kan enten studera fulltid, ett år på dagtid eller deltid, två år på kvällstid. Bägge studieløpene har samma innehåll. Jeg synes du skal søke deg til Hudpleiekademiet, fordi vi er den eldste skolen med lengst erfaring og har både nasjonal og internasjonal godkjenning. Vi har høyt fokus på en god utdannelse med høy kvalitet som gir deg best rustet for å gå ut i arbeidslivet. Vi gjør deg til en dyktig hud- og kroppsterapeut.